kjenner at det litt morgen ennå. Du har sovet godt I natt. Nei, jeg har faktisk ikke det. Jeg vet ikke om du vet det, men hvis du sitter inne på et rom, si du hadde vært liten, du hadde blitt sendt på rommet av foreldrene dine. Første gang du hadde sagt unnskyld, så tror jeg du hadde ment opp riktig. Etter hvert som tida går, så ville du sagt unnskyld bare for å komme ut av rommet. Men hvis du ikke kom ut da, så tror jeg det at du ville begynt å tenke veldig mye slemt om de som satt deg inn på rommet. Det hat. Og det går aldri over. Ja.